Veiene knytter oss sammen, som samfunn og fellesskap. Så kan verdien av veien måles. Vi transporterer 255 millioner tonn gods av varer vi skaper, foredler og deler. Og vi tar 1,4 milliarder fritidsreiser. På familietur eller den lange veien hjem. Vi gjør 420 millioner tjenestereiser til en verdi av 70 milliarder kroner. Vi handler melk, vi handler brød, og vi besøker bestefar på søndag 2,5 milliarder ganger i året. Og tenk litt på dette. 10% av alle personreiser vi gjør, gjør vi for å besøke andre. I et land der naturen raskt kan ta verdier fra oss, måles vi også på vår evne til å styrke og beskytte. Og når det står om minutter, kan en kortest mulig responstid bety alt. Så verdien av veien kan måles i opplevelser, tjenester, næringsliv, kritiske situasjoner og gjensynsglede. Verdien av veien ligger i bruken av den.